Hvorfor kan du ikke bare gi meg ett jævla kompliment? Jeg ga deg et kompliment! Å si at jeg har rette tenner er ikke et kompliment. De er rette. Jeg hadde regulering. Du har gitt tannlegen min et kompliment. Han var visst han drev med. Hun. Hun? Han var en hund. Tannlegen? Ja! Du er ikke sjovinistisk. Hva snakker du om? Det er ikke mulig for meg å være sjovinistisk. Det er klart det er mulig. Jeg er jente. Jenter kan ikke være sjovinister. Fordi vi er jenter. Alle kan være sjovinister. Ikke jeg. Du gikk automatisk ut ifra tannlegen min er mann. Tannleger er stort sett menn. Moren din er tannlege. Bortsett fra hun. Åh. Det er jo nettopp derfor jeg sier det. Du har rette tenner. Det er et kompliment der jeg kommer fra. Stavanger? Nei, hjemme. Det er som vi sier hjemme. Det er ikke et kompliment. Du har de kviteste tennene jeg har sett. Og de er bleika.